Ja, det er jo litt avhengig av hvilken livssituasjon man er i. Hadde jeg hatt små barn, så ville jeg kommet på fortellerstundene, for de er helt fantastiske. Med delvis med musikk, veldig fine fortellerstunder. Men nå har jeg ikke små barn, nå er jeg barna mine voksne for lengst. Så nå vil jeg gå på filosofisøndag, som vi har tre ganger i løpet av høsten, hvor da voksne mennesker sitter sammen og snakker om filosofiske spørsmål. Veldig givende, spør du meg. Du da, Martin? Ja, jeg ville gått på brettspillkveld. Ja. For jeg er jo i den situasjonen at jeg har barn, og det har vært veldig gøy å ha med de på det. Så det ville jeg absolutt gjort, og så ville jeg som voksen, så ville jeg nok gått på døden ved Skrikerudtjern. Å, det må du fortelle mer om. Da skal vi gå i dybden, bokstavelig talt, i Skrikerudtjernet, hvor det i 1942 ble senket to lik. Nok så uvisst av hvilken grunn, men som sommeren etter fløyt opp til overflaten igjen. Og vi skal se nærmere på hva som egentlig skjedde der, sammen med forfatterne Espen Holm og Karsten Alnes.